Hei alle IKT PedMook-studenter. Da vi tre uker inn i studiet, og det nå 14 dager til første eksamensoppgave skal leveres. Og derfor tenkte jeg at det var lurt med en liten pep-talk-video for å få deg opp på riktige skinner. Først jeg vil si at det viktig nå at alle sammen inne i riktig canvasrom. Vi hadde jo ett rom til å begynne med, som alle sammen kom inn i, og den slutta på 1, 2, 3 til slutt. Og så har alle som meldte seg opp til eksamen blitt flyttet over i rommet, som slutter på 1, 3, 0 til slutt. Og der logger man inn med Høgskolen i Østfold. Hvis ikke du inne i dette rommet nå, eller trenger annen teknisk hjelp, så ringer du helpdesk på 69 21 58 90. Hver mandag til fredag fra 9 til 3 det mulig å få hjelp på helpdesk. Det derfor den der. Så litt om hjemmeeksamen, eksamensmappen, som skal leveres fredag 26. februar klokka 14.00. Det i uke 8. Og for de av dere som bor på Østlandet, så har dere da en innspurtsuke i forhold til det som heter vinterferie i grunn- og videregående skole. Mappa skal leveres i Canvas, og jeg får ofte spørsmål om hva det som skal leveres, og la oss ta en titt på det. Hvis jeg går inn i Canvas, under modul 2, sammensatte tekster, så finner jeg etter hvert denne siden som heter eksamensoppgave, sammensatte tekster. Da håper jeg at du godt i gang med å finne den teksten du skal remediere i eksamensoppgaven din. Hvis ikke, se på disse veiledningsvideoene som vi har lagt ut i Facebook-gruppa, og de spørsmålene som vi har besvart. Hvis du går inn i canvasen vår, så går du på diskusjoner, og her har jeg besvart mange spørsmål under modulen sammensatte tekster. Så her det mange besvarelser som allerede ligger, samt her i Facebook-gruppa vår, facebook.com/group/IKTPedMook. Her inne det svaret på masse spørsmål. Og vi får jo masse spørsmål, så ta gjerne og scroll deg skikkelig nedover før du stiller et spørsmål på nytt, for her det veldig mye godt besvart av medstudenter og lærerne på studiet. Men tilbake til eksamensoppgaven. Det som skal leveres, og det litt viktig å få med seg her, jeg satt opp dette her. Hva skal leveres om to uker? Jo, det originalteksten. Det den remedierte teksten som du har laget. Og det en refleksjonsvideo på maksimalt 10 minutter. Ikke 10 minutter og 1 sekund. Og det som skal leveres enten link til denne filen, eller en selve fila. Link eller fil det som skal leveres. Og hva det du skal levere? Jo, jeg ville oppfordre deg veldig til å titte her på hva filmen skal inneholde. Her det egentlig en oppdatering. Hvis du titter på en litt senere side inne i kanalen, så viser jeg også en video der jeg gir deg tekniske tips og triks i forhold til hva som skal være med i videoen. Og et annet godt tips jeg vil gi deg, det å titte her på vurderingskriteriene. Det disse kriteriene som ekstern sensor og jeg kommer til å vurdere oppgavene deres etter. Vi titter, lager et vurderingsskjema, og så ser vi på om vi har oppfylt de kriteriene som vi har satt i vurderingskriteriene. Det var altså uke 8, fredag, som denne første eksamen skal leveres. Trenger du hjelp, jeg sier det en gang til, så det å kontakte Helpdesk. Enten ved å skrive på Facebook eller i Canvas, eller å ringe Helpdesk på 69 21 58 90. Og Helpdesk, de kan også hjelpe deg med en god teknisk ting, og de kan også hjelpe deg med en god del programvare som vi har lisenser på. Ring og spør, det er bedre å spørre en gang for mye enn en gang for lite. Så det, når vi ferdig med denne eksamen, så går vi jo videre i studiet. Og det neste som skal leveres, det en peer assessment oppgave. Oppgaveteksten finner dere under modul 3. Men den skal da leveres den 11. mars klokka 14.00. Da skal peer assessment oppgaven leveres. Og da skal jo den vurderes av to medstudenter, så vi sier at du skal levere oppgaven din, og så skal du rette to medstudenters oppgave. Og det den 11. mars klokka 5 over 2, altså 5 minutter etter fristen, så trykker jeg på en knapp,
og da automatisk fordeles oppgaver ut anonymt til medstudenter som igjen da har en uke på å gi kommentarer og vurdere medstudentenes arbeid. Så det var litt kort informasjon. Setter fremdeles pris på at dere stiller spørsmål I Facebook-grupper og Canvas hvis det noe dere lurer på. Lykke til videre I studiet!